Vi skal inn på sykehus og spille forestilling. Hvordan spør dere da? Hva? Vi løyer det. Ja. Kom med, men må inn. Ja. Gleder dere dere? Ja, ja. Vi vil jo spille gratis forestilling. Tror dere de blir glad? Ja. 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 Nei, de skal få oppleve en liten forestilling som er lagt, som er en liten historie om noen mus i Preussens verden. Så det er et litt sammensatt liten kabaret, en halvtime program fra Preussens verden. Svette? Ja. Ja. Alle sammen må våkne! Vi har fått menneskebesøk! Nei, nei, nei! Det er jo bare publikum! Men vi har fått en musefeldig situasjon! Ost! Ja! Ja, ja, ja! Beredskapsnivå 5. Når nettene blir lange og gulla setter inn, da sier vesle musemor til unge flokken sin: hvis ingen går i fella, men passer seg for det, skal alle sammen snart få feire jul igjen. Veldig kjekt med datter på søg. Det gjør at det er kjekkere å reise inn på sykehuset. Det har vi gledet oss til. En god opplevelse. Og når jeg lytter tullet i vogna så var søtt, og mor er i butikken, da skal det dykke støtt. Jeg tenkte meg grossere en bil ved en butikk, og neste kuen og ropte dikke, dikke, dikk. Og hyttet sluttet teg, da ble det på kuhei, og etterpå så ble det ikke greit å være enn meg. Da tenker jeg at voksne folk skal lære penger. Ja! Det var kjempekjekt. Vi synes det var helt fantastisk at de hadde lyst til å komme her. Veldig koseligt og veldig kjekt at det var både for små og store unger. Var det kjekt? Ja. Tror du det fikk julestemning? Ja, jeg tror det. Var bra? Var kjekt? Ja. Hva likte dere spesielt godt da?